maybe I just needed someone to hold me. All the signs were there that this wasn't working, and after a while I just couldn't take the hurt to hold in my chest on the day that she left. But it was for the best. I was praying down on my knees, and I still can't believe you showed up out of the blue. I'm so happy it hurt when they walked out the door, happy they left my heart broke on the floor, happy I don't have to fight anymore after leaving behind me so real love to find me. You opened my heart, set fire to my soul. I didn't see you coming, so how could I know all of those tears, they were worth it. And baby, you and me, we deserve it. So Hæ? Vant etter den her. Ja. Hvor langt gjør det her da? Ja, pass deg på de der. Down on my knees and I still can't believe you showed up out of the blue. I'm so happy. For late da, tror det er langt. Det var gøtt å ikke være lenger ut. Ja. Jeg skal være vanntett ned til 10 meter. Nei, jeg gitt å stå i den her hjørna. Du kan ha noe vondt å være hos går her, da. Skikkelig ringklask. Hva er det nå? Skal vi fiske dere fra? Da Philip ser på seg vaderen, og så går den ut på her. Fortell deg om mopeden din nå. Hæ? Fortell deg litt om mopeden din. Mopeden min, ja. Det er en KTM Super Adventure, en 2015-modell. Den har vel gått nå 53 000, tror jeg. 1300 motor, 160 hester. Så det er... Det går mer enn fælt nok. Det gjør det. Første ordentlige sommeren min, men nå da, fikk den i fjor, ja, hva er det da? August. Siste dagen i august i fjor, tror jeg, var det vel jeg fikk den. Ja, jeg vet du, hørte du prøvde den? Hæ? Har du hørt meg? Ja. Ja, ja, nei, han er, det sitter jo effektanlegg på den da, Leo Vinci effektanlegg på den. Så han bråker når du provoserer den. Så jeg synes det er en litt bråkete sykkel. Liker å kjøre med plugger i øra. Ja, alle gjør vel det. Men det er en artig sykkel. Veldig, veldig behagelig, fin sykkel å kjøre. Det er det. Så jeg trives veldig godt på den. Så jeg håper jeg skal ha den her i stedet. Det blir bedre enn denne halen.
Ja, nei, altså, det åpner jo for litt mer...